artsnavn er merkelapper som gjør det mulig å organisere det enorme mangfoldet som finnes i verden. Og Artsdatabanken, de holder styr på hva som er riktig norsk og vitenskapelig navn på de forskjellige artene. Å lage en oversikt over alle kjente arter er en stor oppgave. Og for å løse dette så har Artsdatabanken knyttet til seg en rekke eksperter med ulik spisskompetanse innenfor artsgruppene. Og det er også disse som er ansvarlige for å navngi arter som enda ikke har fått norsk navn. Og navn kan ofte være beskrivende. Og det kan være basert på en arts utseende, for eksempel form og farge eller størrelse. Eller en egenskap de har. Fint.